20. Hold kjeft. Jeg fant en nettside. Bare rappe lyd, da. Det var en liten skrift. Er det mulig å få opp skriftstørrelsen? Gå inn og skan. Skan? Du må skanne. Vi kan fortsette. Vi ser ikke Philip når du gjorde det. Oh my god. Og så trykker du på cancel scan.